Den som først den fann, den vil nå få en musen. Hva betyr det? Ja, den skjønner. Å, kult. Sekten drakk det. Å, med våpen også. Helt fett. Hei, kom til oss, stykken min. Ok, Max. Nå må du skyte, og jeg går ut i feltet. Ok, pappa. Hei, hva gjør du der? Mr. George, jeg har kommet for å lete til deg. Jeg leter til din portal. Å, kom hit, den et her. Vent, hva? Hei, Max, program med portalen. Ok, se. Å, der portalen. Sånn, da fortsetter. Hvor hanger jeg? Hvor er jeg? Stopp, jeg trenger bare sys. Kan jeg få sitte på? Å, ja da. For et sted. Vel, jeg begynner å klatre opp. Vent, det er skatten. Ja, jeg har endelig funnet skatten. Ja! Jeg fant skatten!